Kjære Trondheim-studenter, det er en stor ære å ønske dere alle velkommen til studier i kunnskapsbyen Trondheim, Norges kunnskapshovedstad. Velkommen til byen med landets største universitet og landets fremste forskningsmiljøer. Jeg vil hevde at dere har valgt rett by for utdanningen deres. Her er det mange muligheter, og jeg er sikker på at Trondheim vil innfri både på det faglige og det sosiale. Trondheim har en ambisjon om å være Nordens beste studentby. Dette jobber vi målbevisst og strategisk med. Dere studenter er svært viktig som ressurs for byen vår, både nå og senere. Noen av dere vil bli værende i byen, gjennom jobb, gjennom kjærlighet, og kanskje til og med gjennom kjærlighet til byen. Derfor er det avgjørende for oss at dere trives godt i studietida. Trondheim er en åpen, inkluderende og fargerik by. Det er viktig for oss at alle som bor her og besøker oss, har gode tilbud og har det bra. Koronapandemien legger noen begrensninger på oss, men jeg er sikker på at dere uansett vil få en spennende studietid. Slik situasjonen er, må vi alle ta en del forholdsregler. Det gjelder selvsagt også dere studenter. Jeg vil oppfordre dere til å være bevisst på deres eget ansvar så lenge denne koronaskyen henger over oss, for å unngå smittespredning og at folk settes i fare. Mitt viktigste råd er at dere holder dere oppdatert på regler og råd som gis, både ved utdanningsstedet og i samfunnet ellers. Disse rådene endrer seg i takt med hvordan situasjonen er. Jeg er sikker på at dere kommer til å ta det på alvor. Tenk gjennom dette i hverdagen, både når dere er i det faglige og i det sosiale hjørnet. Og om dere ikke er bekymret for egen helse, tenk på at andre er det. Kanskje har du en mor eller far, bestemor eller bestefar i risikogruppa. Ingen ønsker å være den personen som setter andre personer i fare, eller er årsaken til at mange må gå i karantene. Klarer vi å holde smitten ned, unngår vi dessuten ytterligere restriksjoner som begrenser vår bevegelsesfrihet. Samtidig vil jeg oppfordre dere alle til å engasjere dere. Å studere i Trondheim gir mange muligheter. At dere deltar i det som skjer, beriker studietiden deres og utvikler dere som personer. Lykke til alle sammen med studiene, og lykke til med årene i Trondheim.